Hei. Hei, jeg er Espen Breivik. Vi er helst på Vismennes dag i januar. Ja, hyggelig. Det er jo sånn at det er veldig mange unge i dag som oppgir at de ikke føler seg gode nok, at de føler på et stort prestasjonspress, og kanskje derfor også ikke føler seg verdige. Hva er kronprinsen sine tanker om det? Jeg tror det er en riktig beskrivelse av hvordan det er for mange unge. Og et av hovedpoengene i dagen i dag er jo nettopp det å få fram den dualiteten mellom det at det er viktig at vi oppfører oss bra i forhold til andre, men også i forhold til oss selv. Så det å stå på morgenen og se seg selv i speilet og tenke jeg er god nok sånn som jeg er, det er en utfordring, tror jeg, i alle andre. Det er noe vi jobber med hele livet, men det er viktig det at vi tenker at sånn som jeg er bra nok, så skal jeg gjøre det beste ut av det. For hvis vi klarer å tenke positivt om oss selv, da, så er det lettere å tenke positivt om andre, og hvis vi klarer å være glad i oss selv, så er det lettere å være glad i andre. Så det henger veldig sammen, da. Så håpet er jo at denne dagen skal være en litt sånn motvekt, da, til den utfordringen som du trekker opp der. For nå er vi jo på Oslo videregående med Global Dignity Day, som du er en av initiativkonoptistene, en av initiativtakerne bak. Hvordan kan vi i samfunnet ellers og i hverdagen sikre en verdighet blant unge, og hva er liksom kronprinsen sin beste, liksom, det her kan sikre bedre hverdag for unge i Norge? Nei, det er jo veldig opp til unge selv, da. Selvfølgelig så er det viktig med rammene og skolen og alt det rundt, men det er jo utrolig viktig at alle sammen på en måte tenker hvordan kan jeg bidra positivt, da. Og ha det motet som skal til for å gå inn og gjøre noe, hjelpe noen, passe på å gi det smilet eller den positive oppbackingen, da, som kan trengs akkurat til den situasjonen man står oppi. Og hvis vi klarer å øve litt på det, og gjøre det litt mer, så får alle sammen det bedre. Og vi får bedre læringsmiljø, og liksom, det funker bare litt bedre. Så det er det vi håper at vi bidrar til, da, med disse dagene her. Så vi må kanskje presse litt og pause, da, fra det prestasjonspresset, og så si at vi er gode nok sånn som vi er. Ja. Verdifulle sånn som vi er. Ja, og det betyr jo ikke at vi bare skal slappe av og ikke gjøre noen ting, men det betyr at vi skal være komfortabel med oss selv, og så prøve å få ut vårt eget potensial, da. Jeg tror at hvis vi er trygge på oss selv og har selvtillit, så får vi også til så mye mer. Så det kan passe bra, det sammen med også hvis man vil jobbe hardt. Tusen takk skal du ha. Takk skal du ha.